Det er negativt å komme tilbake til Norge, for å si det sånn. På alle måter, egentlig. Brev! Kontrastene var store da Paradise-deltakerne nylig kom hjem fra skandalehotellet i Mexico. Innspillingen var ferdig i midten av mars, men for TV-seerne er bare halve moroa fortalt. Vi har møtt to av Vestfold-deltakerne som nå må omvende livet sitt totalt etter luksusferien. På Paradise Hotel så lever du et luksusliv. Det er veldig rart å komme hjem og vende seg til alle de småtingene du har sluppet å gjøre for så lang tid. Bare for eksempel, de skrur jo av lyset for oss når vi skal sove. Så de første nettene jeg var i Norge, så sovnet jo jeg med lyset på. For jeg er vant til at det går av seg selv. Mitt råd, det er faktisk av alle, Ann-Mariell. Og det er på grunn av at når deltakerne får vite at de har kommet med i reality-serien, får de ikke fortelle dette til noen. Derfor er det viktig å lage seg en troverdig dekkhistorie. Det er klart det var veldig vanskelig å holde det hemmelig. Jeg har laget en ganske god dekkhistorie på det, som alle har kjøpt. Hva var historien din? Historien var at jeg dro tilbake til Forsvaret. Jeg var i Forsvaret for 3 år siden eller sånt, og nå skulle jeg liksom gjøre mer ut av det, da, fullføre det. Det var det jeg sa. Alle trodde jo på det. Så. Det jeg sa før jeg dro til alle, det var at jeg skulle til Spania og jobbe. For det var en jobb som jeg kanskje kunne få hvis jeg jobbet litt for det i Spania. Så jeg sa at jeg hadde fått tilbud der, og at jeg dro. Folk kjøpte det? Ja, men det var faktisk en venninne av meg, for jeg ringte for å si at nå skal jeg til Spania. Og da så sa hun, nei, du skal til Mexico. Så sa jeg bare, hallo, excuse me, hva er det du prater om? Så det var noen som luktet lunten. Det var dem. Prosjekt X er i gang. Jeg skal åpne en kokosnøtt. I forrige uke så var det Robinson-uka, hvor du skulle åpne en kokosnøtt. Du fikk jo den opp til slutt. Du prøvde å tenne på den og veldig mye rart, men hadde du klart det bedre kanskje i Norge nå, eller? Ja, jeg har jo faktisk, det viste de selvfølgelig ikke på TV, men nå har jeg en ekstremt god taktikk på disse kokosnøttene. Du tar en kniv og stikker og hakker det største hullet, så drikker du melken. Og så knuser du kokosnøtten, så tar du en mansjetekniv, og så fester du den på en måte til en del. Og så hakker du den sånn, og da detter det hareskallet, så kan du spise en hel bit. Jeg er dritgod på det nå. Du verden. Hører du det? Ja. Nei, faen, alt renner jo ut. Om Aurora faktisk har blitt dritgod til å åpne en kokosnøtt, vil jeg finne ut av. I smug la jeg 2 kokosnøtter på kjøkkenbenken, og ga de begge en utfordring. Hvem klarer å åpne kokosnøtta først? Oh, dere, alle hjelpemidler er lov? Men? Jeg, ja. Altså, han sitter ytterst. Og hvis det er første mann... Dere skal få lov til å reise dere opp. Og jeg sier bare, klar, ferdig, gå! Gå vekk! Vekk! Nei! Hvordan skal han gjøre det her da? For den må knuses. Mm-hmm. Er det lov å løpe ut og knuse den? Gjør som du vil. Nei. Sånn. Nå er den åpen. Vant jeg? Du vant, altså. Yes! Jeg vant! Nei! Ja! Yes! Jeg vant! Aksel, du tappte. Er du flau over at Aurora vant over deg? Hun har hatt så mye drilling på dette her, at jeg synes hun fortjente det. Her er premien. Vær så god. Wow, love hearts. Det kjendislivet dere lever nå, for du ble jo kjendis over natta. Er det bare positivt, eller har du noen negative sider også? Jeg synes det hittil så er det jo for det meste bare positivt. Men det eneste slitsomme er jo det at du kan jo ikke gå på butikken utenom at du ser i Hvitøy at noen står og ser på deg og skikkelig. Det er det slitsomme at du føler ikke at du har så mye privatliv lenger. Det er aldri stille på telefonen, det er aldri rolig. Men ja, jeg ser ikke noe særdeles negativt inntil videre. Aurora har nok kjent mer på det enn meg, ettersom hun har vært der fra starten av. Men det er klart at jeg anser ikke meg selv som kjendis med stor K, men det er klart at jeg begynner å merke at folk begynner å kjenne meg igjen, og skal kjenne meg veldig godt.
og få litt sånn sleng kommentarer på ting, og folk som plutselig ikke kjenner meg, som skriver til meg på Facebook og sånn. Jeg merker jo det, men jeg hever meg over sånt, så jeg synes foreløpig det egentlig bare er positive ting. På Facebooken deres så blir det lagt ut litt bilder, og der er jo dere veldig mye avbildet sammen, og hengt mye sammen i det siste. Er dere bare venner, eller er det noe mer på gang? Altså, som du sier bare venner, det høres jo så trist ut. Vennskap er en bra ting, men vi er bare venner, ja. Det er ikke noe mer enn det. Det er klart at, sånn som i sted, så satt jeg på et bilprogram på TV, og da, det synes hun var fælt, og det er klart at da smelter jo jeg litt, da. Det er sånn skal dama være for meg. Og det er jo fint å vite at... Om det er Aksel eller Aurora som er en av vinnerne, kan de selvfølgelig ikke røpe. Svaret får ikke TV-seerne vite før finalen som går av stabelen i juni.